Karsten skal begynne i en ny barnehage, og han gruer seg. Ha det. Men der treffer han Petra, og dagen blir helt annerledes enn det han hadde trodd. Hva tegner du? Blåunger. Det er kosedyret mitt. Jeg har en kanin. Kosedyrene deres, frøken Kanin og Løvunge, blir gode venner. Men best av alt er at Petra og Karsten blir beste venner. De to har virkelig funnet hverandre. Ja, de har det. Ofte kan vi grue oss for ting vi tror vil skje. Men ingen kjenner dagen helt før sola har gått ned. Det vi trodde ville bli. Dag med mye grunning i. Kan overraske alle med hvor glad god den ble. Bak skyene. Så den dagen ulykken er ute og frøken Kanin blir borte. Frøken Kanin er ikke her! Hva? Er det godt å ha en bestevenn som kan holde en i hånden. Tror du kanskje at Bassa kan finne frøken Kanin? Ja, vi kan jo forsøke. Ja! Filmen må du se på kino fra 15. februar.